for meg så ikke det forventet. Man må forvente at Start, som faktisk topplag på nivå 2, da er den norske ligaen totalt sett bedre renket også enn den danske øverste nivået internasjonalt. Det vil si at det ikke så lenge at de kan si at det danske ligasystemet bedre enn norske, det heller motsatt. Og da må vi forvente at Start skal ta seg av et nivå. Det blir litt som å møte Arendal i en treningskamp dette, og du vet jo at det lag som Arendal er gode nok til å straffe dem, men det betyr at man skal si seg fornøyd med en